begynne sendingen fra Midt-Norge, og hvor det brant i to fiskebåter i går. Heldigvis så gikk det bra med alle ombord, men i Dagsrevyens reportasje i går kveld. Det er sikkert bare meg, men det er vanskelig å høre og forstå hva som sies. Hør. Men hva du sa som muligheten for å komme seg unna, da? Nei, vi har ikke fått det. Han var vi på babosja, for det der har flammen, og der kom reiken ut. Vi har kommet på det, så han har sett fast han kastet på babokjøret hos han. Og hvis dere har kjøpet her, da? Kjøpet her, da vi har tatt hos han, ja. Denne karen måtte jeg bare finne. Og her er han. Harald Anton, mann med dialekter som Adde ledde av. Høsi, synes du det er å få så mye oppmerksomhet for måten du snakker på? Nei, jeg synes det er helt utrolig. Det er mye rare dialekter, Danne, men det er godt mulig at vi har en til det verste av. Finns det noen dialekt her i landet som du synes er vanskelig, eller som du ikke forstår det? Ja. Settesø-dialekten. Nå har jeg hørt det meste dialektene i landet, men den tror jeg får store problemer med å forstå. Det er så mye rare ord de har som ikke er i landet. Er det noen dialekter her i landet du synes er vanskelig å skjønne? I Trøndelag, kanskje, hvis folk taler fort og så jeg tror at det kan være vanskelig. Disse to har antageligvis de vanskeligste dialektene her i landet. Så da har vi vel det vi trenger da, til et lite eksperiment. Vi Sigurd fra tjukkaste Setesdalen og Harald Anton her oppe i Trøndelag skjønner hverandre. Sigurd, Harald Anton. Hei, god dag, Jan. God dag. Ja, nå har jeg treffet hverandre for første gang. Det ser ut til gangen ganske greit. Men nå skal vi gjøre noen oppgaver for å se om de skjønner hverandre helt ut. Første oppgave er dialektord. Reglene er, setter den andre fast, så får du et eple. Harald Anton, vær så god, ditt første ord. Ugga. Vika. Jeg greier ikke den. Skal dere se det, eller? Ja, du må det. Det er noe som fisken svømmer. Ja, finner jeg hva du skal kalle det for. Sigurd, ditt? Angbaiti. Nei, har jeg peil. Det er en mai til makke. Åja, oh, ja vel. Har han Anton? Rolig ku. Ja, det må være kjøyr, men... Nei, jeg greier ikke den heller. Nei, det er ikke noe ku, det er en båt. En båt som beveger seg mye i vattnet, her i sjøen. Sigurd? Eislistis. Nei. Nei, har ikke sjans. Jeg er ikke ærind. Og det er ikke disse to heller. Og så er jeg glær igjen. Nei, jeg redde det var feil i det her. Aurnaga. Nei, har du feil i. Kjøldøl. Oi, som er det? Stavlaus. Løymendig. Nei. Nei, jo nei. Nei, det betyr ikke jeg for. Fruktfatig er tomt. Fem ord har blitt spillet ut fra hver deltakeren, og jeg ikke skjønner noen ting. Men heldigvis så får vi som regel flere sjanser til å skjønne hva folk sier. Og det er utgangspunktet for neste oppgave. Det Rikken først skal gjøre er å sammen tegne ei bro som de kan etterpå skal bygge i miniatyr med noen materialer de kan fære. Ja, da sikkert hvor du tenker. Dette betyr at de må snakke sammen for å finne ut hvordan de kan tegne en bro som kan bygges på best mulig måte i miniatyr. Hva sier vi ved det jo, Harald Anton, at jeg skal gange frem det? Må du ha gelander på broa? Sånn om jeg har rekkverk, så er det hvordan vi skulle få støyke dette jo, så at... Når de er ferdig med å tegne broet, så skal jeg klippe de to, så får de en del kår som de skal bygge, uten å se på den andre. Ja, det var gammel å se hva slags materialer vi får til dette i. Måler av plank, da? Ja. Nei, de skal ikke lage bro av planker og spiker. Å, herregud. Nei. Du bevarer meg. Ja, nei, det tror jeg blir store problemer, tror jeg. Jeg tror vi klarer noe dette. Nei. Det jo, jeg tror det, vi må bli og gå ut de sterkeste materialene til disse her stoppene som skulle være innundig.
Og... Problemet å forstå, vet du, dialekter, vet du, det er det som er det verste. Det er två typer binder, sa herra. Så jeg bruker denne større typen til å være tidlig i brune. Er det ikke deg du bruker? Jeg hørte han sa brumann, men jeg forstod. Altså at vi velger de der råe til å være de der bjalkene som de der til tvers sporet som skulle kveile på. Ei strimle, den kutter vi i tre deler, så at vi får tre planker. Det vet du, det er dialekten din, den tror jeg du må... Den må lenge opp på landet. Ja, jeg tror du må langt opp i landet, men det er særskap for skål. Den osser for lenge, da... Helvete, skal det på noe, altså. Det har vært bedre, jeg vet ikke, hvis det er sånn som det heter, faen i meg. Vi kjører kanskje hans egen løp i Norge. Jeg vil ha gjeldendrum på broa. Nei, vi skal ha gjeldendrum, så går det over broa. Men det blir visst broa det, jo. Jeg tror broa det er bredere, det er mye, tror jeg. Det er bare å surre fast noe at meg er på utseien av deg, så... Ja. Er det noen av dere som har lært noen nye ord? Ja, det har han jo hørt det som av Ola mye godt. Neste gang du hører deg, så skjønner du deg. Hvor tror du det? Det vi kan konkludere er at Sigurd her og Harald Anton har bygd en bro. Mye om to vanskelige dialekter. Tror du ikke at oppgaven i dag har gjengitt mye enklere hvis de har snakket bok med oss sammen? Jo, men da har vi ikke haft det så gama. Det er noe med det, ja. Det var gammel, for det var det. Moro? Åja, moro, ja, da forstod jeg det. Ja. Nei, men det er jo greit nok det at du snakker hver med dialekt, og det er noe utartig at du ikke forstår hverandre, for å si det sånn. Men Sigurd, hva tror du er grunnen til at vi er så sta her i landet og ikke legger om? Det er vel at vi leker så inn hvor vi er ifra, og... fornøyde med oss egen lokale særpreg. Ja, det er stort jo dialekt da. Ja, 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 det er stort jo jeg trønder her, vet du. Det ble noe bro av det. Ja, det ble en bro. Ja, det ble en rar bro. Ja, men det ble en bro. Ja, det ble det. Fant den. Så er det kanskje slik vi vil ha det da? Det har med stolthet å gjøre. Ja.